Thank you.
Thank you.
alle dere lærere, elever, publikum og alle tilreisende som har kommet hit for å feire 17. mai i Moss i dag. Det flott å kunne feire 17. mai i Nesparken. Og vi stolte og glade Etter 1905 var ikke landet lenger i union med hverken Danmark eller Sverige. Og den grunnloven vi hadde fra 1814 kom til sin fulle rett. I 1905 fikk vi også flagget vårt slik vi kjenner det i dag. Og frigjøring. Thank you.
Ja.